Velkommen til disse kortvideoene i anvendt statistikk. Disse videoene er basert på denne boka her, og vi starter med kapittel 1, fundamentale begreper. Og de hovedtemaene vi skal ta for oss i kapittel 1 er sannsynlighetsmodell, herunder eksperiment, sannsynlighet og da til slutt sannsynlighetsmodell. Og så tar vi for oss fundamentale begreper. Men la oss starte med eksperiment. Det er det som er temaet i denne videoen. Vi har et eksperiment her, og vi kan dele det i to. Det ene er et deterministisk eksperiment, og det er et eksperiment som vi kan si er forutbestemt. I motsetning til stokastiske eksperiment, så er forbundet med tilfeldigheter. En viss grad av tilfeldigheter. Så det er en fundamental forskjell mellom stokastiske eksperiment og deterministiske eksperiment, og det er det vi skal prøve å synliggjøre i denne videoen. Før vi går videre, legg merke til at på venstre side her så har vi en liten meny, og det er disse her vi kommer til, som er temaene på de forskjellige slidene nedover i videoen. Så dette her starter vi med da, er agendaen. Og agendaen i denne videoen er altså deterministisk eksperiment og stokastisk eksperiment. Så la oss gå videre og se på definisjonen av et eksperiment. Og før vi gjør det, så enhver statistisk analyse, det starter med et eksperiment. Hvorfor gjør vi det sånn? Jo, for vi, basert på erfaring, så vet vi at det å bare skrive ned hva eksperimentet dreier seg om, er veldig viktig for å kunne forstå hva vi skal regne på, og kunne sette opp en sannsynlighetsmodell i neste runde. Så akkurat det steget her med å beskrive et eksperiment, eller starte med eksperimentet, det er faktisk veldig viktig, som skal gjennomsyres det kurset her nå, og vi skal vise eksempel på det også i denne videoen. Så ikke ta veldig lett på akkurat dette der, det er faktisk et veldig viktig steg. Så la oss da bare starte med definisjonen av et eksperiment. En veldig enkel, ikke-teknisk definisjon, som er at det er en fysisk begrenset serie av praktiske steg, og som har da ett eller flere utfall. Og legg merke til det siste, det er faktisk ganske viktig. Altså, ett eller flere utfall, det er det som faktisk skiller et deterministisk eksperiment fra et stokastisk eksperiment. La oss se litt nærmere på det. La oss ta noen eksempel først. Et eksempel på et eksperiment er å ta et legemiddel og observere utfallet. Et eksempel på et eksperiment kan være å slå en mynt og observere utfallet. Det kan være å slå en mynt hvor begge sidene kroner og observere utfallet. Eller slå en mynt om og om igjen inntil kronen vises første gang og observere antall kast som brukes. Legg merke til en ting. Det er altså en observasjon, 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 observasjon som gjøres i forbindelse med et eksperiment. Det er en gjenganger. Altså, det er det vi faktisk gjør. For eksempel ta et legemiddel, slå en mynt eller noe annet, og deretter så gjør vi altså observasjoner. Legg merke til denne oppbyggingen. La oss atter ta et eksempel. Og nå gjør vi det vi skal gjøre veldig ofte, nemlig beskrive et eksperiment. Vi har altså en mynt der begge sider er kroner. Så slår vi mynten og observerer utfallet. Dette her kan faktisk være en oppgave som vi kan gjøre på en innlevering. Nemlig å beskrive med i veldig korte setninger hva eksperimentet dreier seg om. Og det kan være en ensetningssvar er ofte mer enn nok her nå. Og her i denne videoen har vi bare tatt kulepunkt. Så legg merke til det. Bare en mynt, og den slår vi, og observerer utfallet på mynten. Om det blir krone, eller hva det blir. Det blir det jo her da, siden det er på begge sider. Utfallsrommet er også helt avgjørende å sette opp før vi kan begynne å gjøre utregninger. Og her er altså utfallsrommet bare krone, altså det er bare ett utfall. Og legg merke til det, vi bruker altså mengdesymbol. Og utfallsrommet består av da
i dette tilfellet kun krone, altså ett utfall. Et par kommentarer. Siden begge sider er krone, så har vi altså bare ett og bare ett utfall. Og når vi har det, ett utfall, da er det såkalt forutbestemt, og altså da deterministisk. Det er forutbestemt. Det leder oss naturlig over på definisjonen av det vi kaller deterministisk eksperiment, nemlig at kardinaliteten til eksperimentet er 1, altså hva var kardinalitet? Jo, det er altså antall elementer i mengden. Og det her, når det er sånne streker både foran og bak en begivenhet, så betyr det altså kardinalitet som vi kjenner til fra før. Og når det er 1, så er det altså et deterministisk eksperiment. Et deterministisk eksperiment, det har altså ingen usikkerhet, for vi vet at det er krone som kommer ut hvis det er krone på begge sider, som eksempel. Det er altså ikke statistisk, og vi kan regne på det ved hjelp av tradisjonell matematikk. Så et stokastisk eksperiment, det er da det motsatte av deterministisk. Det betyr at dersom kardinaliteten er 2 eller større, så har vi et stokastisk eksperiment. Så et stokastisk eksperiment er altså det motsatte av et deterministisk. La oss tegne en tallinje for å prøve å illustrere dette her, der dette er da kardinaliteten av E. Og så har vi 0 her, og så har vi 1 der, og så har vi 2 der, og 3 der, og 4 der, og 5, og så videre. Så det betyr at et deterministisk, eksperiment, det er da der, på 1, mens når vi er i dette området her, og oppover, så har vi da et stokastisk eksperiment. Stokastisk eksperiment. Altså, det har en kardinalitet som er fra og med 2 eller større. Da er det stokastisk. La oss igjen ta et eksempel. Vi starter med å skrive opp eksperimentet. En pasient får et legemiddel, og han kan være frisk eller ikke frisk. Så ser vi utfallsrommet, altså når vi finner ut om pasienten han kan være frisk eller ikke frisk, og legg merke til det, nå har vi 2 utfall i dette utfallsrommet. Så en kommentar, kardinaliteten er altså lik 2 i dette tilfellet. Vi har det ene utfallet frisk, og det andre utfallet ikke frisk. Så la oss definere et stokastisk eksperiment. Det er rett og slett at kardinaliteten er 2 eller større. Et eksempel på et stokastisk eksperiment, og vi starter da med å skrive opp hva eksperimentet dreier seg om. Det kan være en nødanrop. Og la oss si at vi har et nødanrop som er da innenfor et døgn fra 0 til 24, altså i løpet av 24 timer. Og da kan vi se på at vi kan da registrere klokkeslettet hvor første anrop inntreffer i løpet av det døgnet. Så hva er da utfallsrommet for dette eksperimentet? Jo, utfallsrommet, det kan være da registrere første klokkeslettet, registrere ved første anrop. Da kan det skje i løpet av de 24 timene. Union, aldri. For det er også en mulighet, og det er for så vidt det vi ønsker også, kan du si, at det ikke blir noe nødanrop. Det er for så vidt det beste. Og det er definitivt en mulighet, så vi må ha med det som en ekstra opsjon. Så her er utfallsrommet litt mer sammensatt, nemlig det union av et intervall og en aldri-mengde. Så la oss nå bare ta en oppsummering av den videoen her. Vi har i denne videoen sett på eksperiment og deler det inn i 2, nemlig deterministisk eksperiment som er forutbestemt, og et stokastisk eksperiment som der det er statistikk inne i bildet og sannsynligheter for at begivenheter skal skje.
Vi så at et deterministisk eksperiment er definert ved at kardinaliteten er lik 1. Og et stokastisk eksperiment er da definert ved at kardinaliteten er 2 eller større. Et eksempel på et deterministisk eksperiment er da at vi har bare ett utfallsrom, for eksempel krone. Mens et eksempel på utfallsrom for et stokastisk eksperiment er da frisk eller ikke frisk, altså det har minst 2 mulige utfall.